Velkommen til Bilfokus. Jeg står her foran to tøffe biler, en Mercury Cougar og en Mercury Cyclone. To veldig tøffe og litt sjeldne biler faktisk. Men i dag så blir det et program i Bilfokus om storbilvask. Det blir en tur på Roof sitt kontor, hvor det er masse antikviteter, blant annet sofaen til den amerikanske presidenten. Og så skal vi på Dales og se på bruktbiler, masse flotte bruktbiler. Så følg med på Bilfokus. Temaet nå er bruktbil, og vi er hos Dales Auto i Fredrikstad og har fått med meg Henrik her, som skal prate litt om bruktbil og hva som er viktig når du kjøper en bruktbil. Og det er jo Norges mest solgte bil, er det ikke det? Bruktbilen? Bruktbilen er ja. Norges mest solgte bil. Det er helt riktig. Og kommer i alle farger, priser og fasonger. Ja, akkurat. Er vi fortsatt flinke til å kjøpe bruktbil i Norge? Ja, det vil jeg si. Det er jo som sagt det som selger mest, så folk er kjempeflinke. Hva er fordelen med å kjøpe bruktbil i forhold til en ny bil? Nei, for de fleste så dreier det seg sannsynligvis om pris. Ja. At du får den bilen du faktisk trenger til den prisen du har råd til å betale. Ja. Jeg tenker på en ting som er problem når du skal kjøpe bil. Det er at du kan ikke bestandig velge farge. Og det ser vi jo her. Ja. At du har lyst på en blå bil, så er det bare kanskje to blå biler der. Resten er svart og grå. Men er folk veldig hekta på det med farge? Det er jo sånn at alle liker jo den røde og den blå bilen, men når det kommer ned til å bruke egne penger, så velger de hvit, sølv, sort og grå. Ja, det gjør det. I hovedsak. De mest vanlige fargene. Ja. Men dere selger bare bruktbil. Ja. Og så har jo det på en måte vært litt sånn, ja, når man kjøper bruktbil så er det alltid noe feil og sånne ting. Men der stiller dere med en garanti. Og det må du fortelle litt om. Ja, alle bilene selges med garanti. Ja. Vi legger også veldig mye innsats i å forsøke å avdekke feil på bilene før vi leverer til kunde. Ja. Så alle bilene går gjennom en grundig verkstedkontroll. Mm. Avdekker vi feil, så reparerer vi. Ja. Hvordan gjør du det? Kommer jeg til deg og sier at jeg har en bil, sånn og sånn. Ja. Hva er det første du gjør da? Mange henvender seg på skjemaet vårt på nett, på Dales Auto og Dales Auto Brukbilsenter sine nettsider. Da kontakter vi kunden med en antatt innkjøpspris. Dersom kunden synes det er interessant, så avtaler vi visning. Da kommer de til meg eller noen av mine kollegaer, og så ser vi på bilen sammen og diskuterer litt. Og vi snakker litt om hvorfor vi tror at bilen bør koste det den bør hos oss. Vi røper hva vi har tenkt å prøve å selge den for, hva vi tenker vi tror vi må bruke penger på, og hva vi synes er et fair bud til kunden. Og den prisen de får av oss, det er nok noe som normalt sett ligner på en god innbyttepris da. Forutsatt at det er en bil som vi tenker at vi kan ha noe glede av her hos oss. For veldig mange har jo kanskje prøvd å selge bilen selv. Og så har man da på en måte, man kan ikke gi noe garanti. Man har kanskje en feil, den skal kanskje inn til EU-kontroll. Ja. Men dette er jo det dere tar tak i. Akkurat det tar vi tak i. Ja. Hovedfordelen er jo at kunden får oppgjør umiddelbart. Oh, ja. Selger man bilen selv, så kan det ta månedsvis før bilen er solgt. Og det hindrer gjerne at kunden får kjøpt den bilen de vil ha neste gang, for eksempel. Ja, men det er jo det som jeg synes er så fantastisk med det opplegget deres. For at veldig mange da, før, hvis du går noen år tilbake, så solgte jo veldig mange bruktbilfirma på kommisjon. Ja. Men her er det sånn at du leverer bilen, du kan levere den til og med til dere med en feil. Ja da. Og det er jo ganske unikt. Ja, det er det sikkert, men vi reparerer jo biler hver dag, så for oss er det helt naturlig. Det er jo det vi lever av. Da har vi forhåpentligvis avdekket den feilen på forhånd. Kunden har vært ærlig med oss, så vi er enige med at dette er en del av pakka. Og vi kjøper den inn med feil. Reparerer den, setter den i toppstand, shiner den og selger til forhåpentligvis en ny fornøyd kunde da, med garanti. Når jeg har solgt bilen til Dales Auto, så lurer jeg litt på, kommer da han som har kjøpt den bilen og klager til meg eller til deg at det er noe feil på den? Når du har solgt bilen inn til oss, så kan du være helt sikker på at ikke du får noen klage fra oss. Okay. Forutsatt da, at vi ikke har lurt oss grundig, men de fleste gjør jo ikke det. Når vi kjøper bilen, da er du ferdig med saken, og ingen kan komme og klage etterpå. Og så har jo dere et bilverksted med profesjonelle altså mekanikere, så dere avdekker jo eventuelt feil, ikke sant? Ja, da, det gjør vi. Ja. Det er ikke alle bilene vi kjøper inn som er på verksted først, men de er alltid på verksted før vi selger dem til neste mann. Ja. Så han som kjøper bilen av oss, han kan være helt sikker på at bilen er i orden. Tema nå er vasking av biler og fasader, og ikke minst lastebiler. Jon Kristiansen,
fasade og bilvask. Dette her litt av et anlegg. Ja, det det. Ja. Så det bra at det går an å bruke det da. Ja. Det mange som nye kunder hele tiden, så det... Ja. Og det sprer seg, så det, guttene gjør en bra jobb, så da de fornøyd. Er det viktig for en lastebil å være ren? Altså jeg mener vedlikehold, at det en del av vedlikeholdet på en lastebil? Ja, det det, for det blir mye salt og møkk, liksom. Det jo, det ikke som å kjøre en privatbil. Det jo mye på veiene, så det, det greit å holde det rene. Og det jo for firma sitt luftbil også, så det jo... Det rene, og de ser greit ut, liksom, med logoen sin og... Ja, det jo viktig. Men dette har jo begynt for en del år siden, med denne vaskehallen her. Vi må fortelle historien din. Ja, vi begynte jo i 2007, Jaha. Så det jo lenge siden. Men så har det liksom blitt bare mer og mer her ute. Og det, og det jo mye gjenvinning her i Pøra, så da, da blir det at det mange som må vaske. Og den krever at de skal vaske, ja. Både innvendig og utvendig. Og skal det bytte godt, så må du også vaske innvendig på mange av det. De kjører jo bilvrak, og det jo glassgjenvinning, og det søppel og alt mulig. Så du blir avvist hvis ikke du vasker innvendig. Ja, det har blitt såpass strengt. Strenge krav. Men dette jo bilvask. Det bilvask. Du driver med litt andre ting også. Ja. Vi driver også da med fasadevask, husvask og næringsbygg, som vi vasker. Mm. Og det jo sånn sesongopplegg. Fra ja, april til oktober. Mm. Da går det på hus og næring. Ja. Hva du bruker for utstyr? Du hadde noe utstyr borte. Kan vi gå og se på det? Ja, det kan vi gjøre. Fasadevask, graffitifjerning, husvask og båtvask. Ja. Så du driver liksom med et ganske stort spekter, da? Ganske stort. Ja. Det egentlig en henger som vi har bygd opp selv. Sotte sammen komponenter med strømaggregat og vasker. Gå på bensin og klare oss selv liksom, med skumanlegg. Ja. Så da slipper du være avhengig av å finne en stikkontakt og ha en kompressor som lager. Ja, strøm vi har det vi trenger. Ja, akkurat. Så har vi også en varebil med vann hvis vi trenger det. Ja. Eller så det en tilkobling på... På nettet da, med vann som vi går på. Ja. Det ganske men, langt. Men graffiti, det jo, det et sånn gjentagende problem, det med graffiti bortover? Nei, ikke så mye nå, synes jeg egentlig. Det, det var jo mye av den malingen før som var ganske heavy, liksom. Ja. Det satt godt. Hva de bruker nå, så det mer sånn miljøvennlig maling. Ja. Så de, det lettere å få også, enn det de var før. Så det går greit. Så det, vi har hatt en del biler inne som har blitt tagget ned. Oh, ja. Lastebiler, blant annet, på siden og sånt. Nei. Så det, det vil de ikke ha på. Nei, jeg skjønner jeg godt. Så det, nei da, så det går, går greier det. Jeg må jo si at jeg opplever at dette her må jo være en samfunnsnyttig jobb du gjør. Ja, det jo det. Og det blir jo, alt jo møkkete. Det blir jo støv som liksom, poll, og det blir jo mye liksom. Og særlig på bygg og anlegg liksom. Det Veldig moro å se. Dette jo et spesialprodukt du har. Og jeg synes den biten her var jo også kjempeviktig. Jeg tenkte på en butikk da, som skal ha en fin fasade. Mm. Hvis den støvete og stygg, så blir du ikke så fristet til å gå inn. Nei, gjør du ikke det. Nei. Så det, det viktig at det rent, liksom. Og det, det vil sjafferene ha rene biler, og det jo, logoen på bilene jo, kommer fram, og det pent, liksom. Ja, det jo veldig viktig. Tema nå antikviteter, gamle biler. Nå skal vi se hva vi har her, Jan. Du har jo ikke bare gamle biler som du skrur på. Du har jo masse morsomme ting her inne på dette her kontoret ditt. Ja, altså, når man litt anglofil, som man visst nok dessverre kaller det, så det ofte sånn. Og jeg må huske å si at den rekke der har jeg selv skutt med pil og bue på dispensasjon i Danmark. Ja. Resten, altså det en fra Skottland og litt fra Polen, men resten det min besteforeldre. Han hadde gods i Danmark. Oi, det såpass så det mange av dem er fra 2. verdenskrig, faktisk. Oi. Hvor de måtte jakte litt i smyg, for der var tyskerne i Danmark, så det fikk de ikke lov til. Nei. Ja, det, hva som er mest spennende? Hva synes, som du synes er mest spennende å ha av antikviteter? Vanskelig spørsmål, Jan. Jeg må nok si at det skjørt det henger derover, det en rekvisitt fra filmen Braveheart. Oi! Selve skjørtet en rekvisitt. Braveheart med Mel Gibson. Mel Gibson ja. Selve den der kniven, som heter en skotsk dick, et originalt 1700-tals blad, som så formet og lavet til filmen. Og det ham, den skuespiller, som skal forestille å være en irsk personlighed, som hjælper hvad hedder det, Mel Gibson eller Wallace i filmen, det den kniv, han har brugt i filmen.
Og jeg kjenner flere av de englendere som var sikkerhetsfolk på at for de slo jo med plastiksvær, riktig svær inne blant hverandre, og de fikk jo en Oscar for beste utstyr den gang. Ja. Og den synes jeg veldig morsom, fordi ja. det er et unikum. Ja, det er jo helt unikt, helt klart. Og så har du en gammel salong her, den så jo ikke helt ny ut. Nei, jeg vet ikke hvor mye jeg skal fortelle om det, men den har stået i Washington i Det Hvide Hus. I Det Hvide Hus, ja. Oi. Det ene er en present for det engelske kongehus i 1878 til Det Hvide Hus, for de solgte jo våben både til Nord- og Sydstaterne, så efter den her borgerkrig-konflikten, så var det en slags plaster på såret. Og den har så, da John F. Kennedy var i Tyskland i 62, og ich bin ein Berliner Geier, så var han også i Danmark og købte dansk designmøbler for 5 millioner kroner. Ja, yes. I 62 var det mye penge. Ja, det var det. Så de her, der var 8 styks. Der står 2 i Det Hvide Hus, så er der 2 i Lissabon og 2 i Johannesburg, og så var der 2 i den amerikanske ambassade inde i København. Og den brændte i 96, og der var den eneste konservator, som havde sikkerhedsklarering til at komme ind. Okay. Og så købte jeg den, og så byggede jeg, ud af 2 byggede jeg 1. Og det er... Det kom, jeg får lov til at sidde der. Ja, naturligvis. Biche ligger der. Ja. Oi, oi. Ja, det. Jeg har et billede, hvor John F. Kennedy og første dame, hun sitter på her, og så sitter han der. Ja, da kan han sitte der han satt. ja. Og det er selvfølgelig en, altså, det er jo bare morsomt for dem, der synes, det er morsomt, men når man driver med gamle biler, antikke våben og hele taget den slags, så er det sådan lidt, skal man gjøre det, må man næsten gjøre det fyldt ud. Ja. Det bliver en livsstil, altså. Men du har et våpen liggende her, det må du vise frem, for det var jo også ganske unikt. Det er faktisk en eks-dansk infanterigevær. Det er en 1745. På et tidspunkt har den været lagt om fra flintlås til perkussion. Det blev den på Kongsbergfabrikken. Og det har formodentlig været, i stedet for 1840, hvor alt blev lavet om til borgerværn, så er det her 1806, for den har været på fæstningen i Halden. Oj, så pass. Og selvom den er så mange... Kan den ha blitt brukt til å skyte Karl den 12. Ja, det er litt feil årstall. ja, det er natten det. Ja, men karolinerne kunne jo måske ha syntes den var litt skummel. Ja. Det der er litt morsomt med dem her er jo at hvis du fyller svart krudt i og putter en kule i og en fenghætte her, så går det faktisk an å skyde med den, selvom den er knapt 300 år gammel. Det går fortsatt. Det gjør det. Han virker jo, han ser jo veldig hel og fin ut. Men er den restaurert? Ja. Ja, han er det. Den er det. Ja. Den ser her, så det var helt nytt ut. Ja, den er restaurert. Nå skyder jeg ikke med den slags, men det er også et sikkerhedshensyn, og så er det jo det, man kaller museumsrestaurering, ja, så den tåler å stå opp ned i 20-30 år, uten å ruste eller tørke ut. Ja, så den er kokt i linolje i nesten 3 dager, og med bivoks og alt det. Ja, akkurat. Og så den overfladebehandling, altså selve bruneringen, som man ser her, det har jeg også selv lavet. Ja. Fordi man havde ikke de kemiske stoffer dengang, som man skulle bruge for at beskytte mod rust. Det er veldig artig. Ja. Veldig flott. Nå har vi jo et veldig fint fat her, og dette var jo ganske spesielt. Ja, det er et sent 1700-tals fat, som egentlig kommer fra Holland, i området der Texel. Ja. Det er en liten halvø, som ligger ute fra kysten af Holland. Ja. Jeg har faktisk fået det forærende. Vi var på noget faldskærmskursus Skreje med forsvaret en gang dernede på de der korps til marine, og så hende, som havde ligesom restauranten, hun blev så betat af mig. Ja. Så hun gik ind på hendes forældres museum, og så hensede hun den her fat. Oi. Og i respekt for hende, så har jeg beholdt det lige siden, det er snart mange år siden. Ja, men det forestiller jo egentlig Van Dijk, som jo er en hollandsk nationalhelt, fordi han var jo ham, som var med til at blandt andet stikke en finger, så vidt jeg husker, i en dæmning og noget. Og så han så senere blev større, så blev han jo politiker, præst og filosof, og måske en af de eneste i Holland, de som har okuskridere. Så det er lidt specielt. Vi er ikke helt sikre på, om det er originalt fra slutningen af 1700-tallet, eller det er den der indførelse af den her senromantik, og så er det så 1830. Mm. Det kom jo mye med Victoria, og de begyndte at lave rustninger og svær, som ligesom skulle illudere en sund historisk baggrund. Ja. Så vi er ikke helt sikre på det, men nej, det er hollandsk i hvert fald. Men det var jo veldig, veldig fint. Veldig flott utskæring, eller måten jeg stemplet. Ja. Nå har vi jo sett på det fine museumet ditt, men her handler det mye om bil. Og hvordan startet du det med å reparere biler? Altså dette er jo ganske originalt. Ja, dette er jo veteranbiler også. Ja, primært veteranbiler fra sånn, cirka 1940 og så opp til
ja, midten av 70-tallet. Det har egentlig startet da jeg flyttet til Norge for et par 20 år siden. Og så har jeg haft Jaguar selv i over 30 år. Og så er det bare blevet til, at den interesse er blevet mere og mere, ja, et jobb, et yke. Og det er jo veldig spesielt, forstået på den måde, at vi, vi er jo et af de eneste værksteder i Skandinavien, som professionelt overhaler de her 12-cylindre motorer. Og efter vi købte op Sarpsborg Motorværksted, så er det en naturlig del, at vi har fortsat den kundekreds, som de havde op hos Tore, og så er det bare blevet sådan. Ja. Så jeg har selv 8 Jaguar. Og hver gang jeg finder en ny Jaguar, så jeg kommer til at købe den, og det er næsten en ja, det er næsten en sygdom, men sådan bliver det. Ja, der er ligesom passion for det med Jaguarer. Ja, altså det er ikke bare Jaguar, vi har jo også Morris og Folkevogne, BMW'er, Mercedes, Aston Martin, Rolls-Royce og så videre. Ja. Alle specialbiler, som kræver en speciel tilpasning eller speciel værktøj, og som er analog, altså uden for meget elektronik og den slags, det har vi her.